Hele tiden så har jo motivasjonen min vært at barna skal få det trygt og godt, og det er ikke deres skyld. Og det er heller ikke min skyld. Det er ikke vår skam å bære. Jeg var konstant på vakt, ofte redd. Når er det neste gang det smeller hjemme? Vold i nære relasjoner er et stort helseproblem og kan kalles for en global pandemi. Likevel snakkes det ikke nok om. I denne podcasten vil jeg fortelle historier om partnervold gjennom 8 anonymiserte menneskers erfaringer. Jeg har selv jobbet med denne tematikken i mange år gjennom å undersøke min egen familiehistorie og gjennom mitt arbeid som journalist. Og det er viktig for meg at vi vet hva vi snakker om når vi snakker om vold. Hva som er vold, hvor vanlig volden er, hvor lenge den sitter i, og at det er mange der ute som vil hjelpe. Dette er en podcast om vold og overlevelse. Mitt navn er Madeleine Schultz. En kort advarsel. Noen av beskrivelsene kan være vanskelig å lytte til. Vi har unnlatt å ta med de groveste fysiske voldsbeskrivelsene i denne podcasten, men de historiene vi skal fortelle handler om flere former for vold. I denne episoden skal jeg undersøke hvordan volden i nære relasjoner påvirker barn. Hva innebærer det egentlig å vokse opp med en forelder som er voldelig mot den andre? Først skal dere få høre hvordan det gikk med Ingrid, som jeg introduserte dere for i forrige episode. Det ble ikke til noen rettssak om selve voldsepisodene som Ingrid ble utsatt for, fordi hun var for redd til å la politiet åpne sak. Men hun måtte likevel møte i retten etter hvert for å avgjøre hvem som skulle få omsorg for nettopp barna. Og sånn er det ofte i saker om vold i nære relasjoner, der det er barn involvert. Selv om det ikke nødvendigvis blir en rettssak om volden, så havner omsorgsfordelingen av barna i rettssystemet. Jeg husker at jeg møtte opp i retten sammen med advokaten, og at det var en veldig følelse at det var uvirkelig og veldig alvorlig å sitte inne i det rommet. Da hadde det i forkant kommet en sånn sakkyndig rapport, der det er en sånn psykologspesialist som har møtt begge partene og møtt barna, snakket med andre rundt barna, skole, barnehage, familievernkontor. Og den sakkyndige hadde jo en ganske tydelig tilrådning i sin rapport, at det var bekymring rundt hvordan faren ville håndtere barna hvis han ble sint, og også hvordan han forholdt seg til meg som mor, da. Rettssaken ble utfordrende for Ingrid. Så var rettssaken i gang, og vi førte begge våre vitner og avga partsforklaring. Jeg husker jo før rettssaken at advokaten min sa at det var viktig at jeg ikke fremsto på en måte for sterk. Fordi jeg er jo verbal, og jeg kan snakke for meg. Men at det var viktig at dommerne ikke opplevde meg som agitert eller aggressiv på noen måte, da. Og jeg er jo ikke aggressiv, men når du skal stå og fortelle om at du har blitt spyttet og lugget og truet, så er det jo vanskelig å måtte ikke få følelser. Jeg synes jo det var en litt rar beskjed å få, for jeg tenkte at det jeg skal gjøre her inne, det er jo bare skal fortelle det som har skjedd med meg. Og en eller annen grunn så forventer man jo at når du forteller det som er sant, at du skal bli trodd. Og det jeg skjønner det, at sånn rettssikkerhetsmessig så må de det. At de skal jo undersøke at det stemmer. De må undersøke alt som kommer. Men først og fremst har man kanskje, når du er utsatt for vold, da, så har du kanskje først og fremst et behov for at de du møter gir deg noe anerkjennelse, eller at du blir trodd. Det var spesielt én ting hun tenkte mye på før hun valgte å gå til sak. En grunn til at det var vanskelig også å ta beslutningen om å ta saken til retten er jo det økonomiske, for det koster helt vanvittig mye penger. I hvert fall hvis du skal ha en god advokat, da. Og det må du nesten for at du skal sikre at barnas
beste og deres rettssikkerhet blir ivaretatt. Og jeg vil anslå at til sammen med de 2 rundene som har vært i retten, så det vel, og med veldig mye papirer og dokumenter og prosessskriv og mailer og e-poster og rapporter, så det til sammen kanskje 1 million kroner. Jeg hadde jo aldri klart å betale til sammen 1 million kroner til advokat alene. Jeg ikke spesielt bemidlet. Så jeg vet at mange må ta opp lån, eller kredittkortgjeld, eller selge leiligheten, selge bilen. Jeg var så heldig at jeg kunne få dette som forskudd på arv, da. Så det som på en måte egentlig skal være, ja, penger som kunne komme, ja, meg og barna til gode som arv, det måtte jeg bruke på rettssak I stedet for. Ingrid følte seg likevel heldig, som hadde muligheter til å få økonomisk hjelp. Og hun har mange ganger tenkt på alle dem som ikke har den samme muligheten. Retten bestemte jo på liksom tvilende grunnlag at faren skulle ha noe samvær med barna, og dessverre på de samværene så ble barna utsatt for emosjonell omsorgssvikt, psykisk vold og veldig grov manipulasjon. I så stor grad at barna fikk alvorlig funksjonsfall. Og da tilrådde barnevernet at jeg måtte fremme en ny sak for retten. Og hvis jeg ikke gjorde det, hvis jeg ikke evnet å beskytte barna fra skadelig samvær, så ville det I verste fall føre til tiltak mot meg som bostedsforelder. Da måtte jeg gjennom en ny runde I retten. Et overslag på de samfunnsøkonomiske kostnadene av vold I nære relasjoner som ble gjort I 2012, viser at det koster det norske samfunnet mellom 4,5 og 6 milliarder kroner årlig. Likevel vet vi for lite om de økonomiske konsekvensene for de enkelte. Her forsker Margunn Bjørnholt fra Nasjonalt kunnskapssenter igjen. En ting som veldig slående også da, I de intervjuene med mødrene, det hvordan veldig mange ser ut til å komme veldig dårlig ut økonomisk. Altså at det bruddet blir veldig dyrt for dem, fordi flere de går tapende ut av booppgjøret. De får ikke de verdiene som de egentlig har krav på I boet. Og flere sier også at de bare måtte droppe det. Og også for å prøve å få det foreldresamarbeidet etterpå til å fungere, så kunne de ikke stille for mye krav om å få ut de verdiene de hadde krav på I boet. Og noen opplever at den partneren de prøver å bryte med helt bevisst sørger for at de taper, altså nekter å betale dem ut, påfører dem felles utgifter som gjør at man taper penger, og fortsetter også etter bruddet med å bruke økonomi som en måte å kontrollere på. Dette ting som litt vanlig, disse tingene, de på en måte subtile, for det ikke så lett å bevise det, og at det systematisk, og at det med vilje, sånn at dette får de veldig liten forståelse for, da, at dette noe problem. Men jeg tenker, det så mange som forteller om akkurat sånne ting, at jeg tenker, ja, dette et problem, det en del av repertoaret, det en del av det som gjør at de mødrene blir veldig fattige. De må jo bruke veldig mye penger på rettssaker, penger som de ikke har, da. Fordi også mange har blitt syke av volden, så de jo på arbeidsavklaringspenger eller på uføretrygd. Så jeg tenker de økonomiske konsekvensene av dette sannsynligvis veldig store. Vi har ingen forskning I Norge som har undersøkt egentlig disse kostnadene ved volden. Vi har en undersøkelse av kostnaden ved volden, da ser man bare på de pengene man bruker I hjelpeapparatet for å håndtere vold. Jeg tenker de toppen av isberget. Ingrid hadde brukt opp mot 1 million kroner på sine saker, men heldigvis vant hun også fram. Hun endte til slutt opp med å bli tildelt full omsorgsrett. Jeg var jo lettet over å bli trodd I retten, og
at både den sakkyndige psykologen trodde på det som jeg fortalte, og også dommeren. Men jeg synes det var litt tungt å få en dom da, på 20 sider hvor ordet vold ikke nevnt. Det står beskrevet fysiske og psykiske utfall. Jeg synes det rart at retten ikke kan bruke det å bli lugga, sparka, tatt kvelertak på, sperra inne, spytta på. Det jo vold. Og da burde retten også skrive vold. Hun var fri for overleveringene, men hverken hun eller barna var helt fri fra volden av den grunn. Og selv om vi fikk ro fordi vi ikke lenger måtte forholde oss til han, så har det vært veldig tøft å hjelpe barna å prosessere det de har vært utsatt for. Det har vært veldig mange vanskelige spørsmål, tanker, som jeg har måttet nærmest være som en sånn psykolog for barna. Det har vært veldig hardt å stå i. Det vanskelig å skulle finne tid til å bygge opp seg selv igjen når man også plutselig har blitt alenemor, og må være støtte for sine egne barn. Og mye av den psykiske volden var jo å fortelle meg at jeg var en veldig dårlig mor, og at jeg burde sperres inne, at det var synd på barna som hadde en mor som meg, og at jeg burde være på lukket avdeling. Ingrid har valgt å være åpen om sine erfaringer med barnehager og med skoler, men det har kommet med en pris. Jeg har veldig lyst til å bare få være meg, den mammaen jeg uten at alle skal vite hva som har skjedd meg og hva som har skjedd oss. Jeg synes det hadde vært deilig å på en måte kunne få lov til å møte lærere, foreldregruppa eller barnehagen uten at man må legge frem papirer, dokumentasjon og brette ut på en måte livet sitt. Så det en ryggsekk som har vært tung, fordi det masse stigma. Masse stigma bundet til det at en som du glad i og sammen med og får barn med, gjør vonde ting mot deg. Jeg tenker hvordan klarte jeg det? Hvorfor ligger jeg ikke som en sånn grå vaskeklut på gulvet helt utslitt? Men man finner styrke, og man klarer de fleste situasjoner når du må. Jeg har jo ikke hatt noe valg. Og hele tiden så har jo motivasjonen min vært at barna skal få det trygt og godt, og det ikke deres skyld. Og det heller ikke min skyld. Det ikke vår skam å bære at dette skjedde med oss. Ingrid jobber fortsatt med å bygge opp igjen både seg selv og barna sine. For henne så var rettssakene direkte motivert av behovet for å beskytte barna, men det kan også være omvendt, at behovet for å beskytte barna gjør at man blir i voldsrelasjonen. Her Vanja Sæther fra krisesenteret i Salten og omegn igjen. Så det veldig, veldig mange mødre som flykter til et krisesenter med barn. Og man skal huske på at over 90% av disse barna, der det far eller stefar som voldsutøveren. Og det betyr at veldig, veldig mange av disse barna har en forelder på utsida som har noen foreldrerettigheter. Og det totalt manglende anerkjennelse på at barn som på krisesenteret ikke skal ha samvær. Det veldig fokus på at den pappaen som på utsida, og nå sier pappa fordi at majoriteten av overgriperne pappa i disse saker. Den pappaen på utsida skal på en måte ha samvær. For det tar ofte ikke lang tid etter at barnet flytter inn på krisesenter, for det står en argsint advokat på trappa på vegne av far, som billedlig talt på vegne av far, og forlanger at far skal ha samvær med sine barn. Og krisesenter har hverken myndighet eller mandat til å stoppe samværet, og mange tror jo at både barnevern og politi kan stoppe samværet, men det jo også en majoritetsmisforståelse, fordi at politiet kan ikke stoppe samvær. Barnevernet kan ikke stoppe samvær. Hvis politiet skal bruke virkemidler som for eksempel kontakt- og besøksforbud mot barn, som de for øvrig gjør alt for sjelden, så må de gå til domstolen og på en måte få
realisert dette besøksforbudet. Og hvis barnevernet tenker at her er det en far som ikke skal ha sitt barn, så kan ikke de nekte far å ha kontakt med barnet hvis ikke de overtar omsorgen for barnet, og da må de gå til fylkesnemnda, som jo også er en domstol, ikke sant? Så det er egentlig i Norge bare domstoler som kan stoppe samvær. Og jeg tror kanskje folk flest har for stor tillit til både politi og barnevern og tenker at ja, men hvis det er en voldsutøvende far, så må jo politiet eller barnevernet kunne gripe inn, men det er ikke så enkelt. Og det er en viktig grunn til at kvinner ikke forlater sin partner. Det er jo at de har en visshet om at så lenge jeg er hjemme hos han, så får jeg følt med og ivaretatt mine barns sikkerhet, og jeg kan gå imellom som en buffer. Men i det sekundet jeg bor i egen leilighet eller sitter på krisesenter, så skal mine barn være alene med denne mannen. En del forskning viser at det å være vitne til at en forelder slår en annen, det er like skadelig som å bli slått selv. Derfor så er det alltid feil å si at volden ikke er skadelig når voldsutøver kun er voldelig mot partner og ikke direkte mot barna. Våren 2021 sto nyhetsanker i TV 2 Yvonne Fondenes fram med en kronikk under titelen «Mammas hår er revet ut av hodebunnen. Hun er skambanket av pappa igjen». Barna blir eksperter på å skjule, skriver hun i teksten. Jeg var konstant på vakt. Ofte redd. Jeg hadde en sånn klump i magen som jeg egentlig bare... Jeg klarer bare å beskrive den som en sånn verkende magesår, rett og slett. Det hadde jeg gjennom hele barndommen, og det hadde jo noe med at man hele tiden gikk rundt og engste seg for når er det neste gang det smeller hjemme. At hun ble utsatt for noe. Sant? Jeg skulle gå imellom, jeg skulle passe på at hvis pappa skulle slå, så skulle han ikke treffe. Fondenes fikk ros for åpenheten etter at hun skrev kronikken, og har siden da valgt å dele sin historie flere steder. Hun har måttet bruke tid på å bearbeide erfaringene fra barndommen. Jeg lever jo med de konsekvensene av barndommen i dag. Jeg har jo masse traumer fra barndommen som jeg bærer på og som preger meg. Jeg tror jeg måtte passere 30 år før jeg skjønte egentlig hvor mye min barndom preger mitt voksne liv. Og det gjorde jeg plutselig med at jeg skjønte at jeg hadde noen sånn voldsomme reaksjonsmønstre på ting. Sånn hverdagslige, ordinære ting, der jeg ble fryktelig redd, eller fryktelig sånn følelsesmessig sint, eller i situasjoner som på en måte ikke, følelsene hang ikke sammen med den situasjonen jeg stod i. Sånn, det kunne være ting som at jeg kunne våkne om natten, full av angst og frykt, bare fordi at det gikk noen forbi vinduet mitt, soveromsvinduet mitt, en lørdagskveld litt fulle. Eller jeg kunne fryse helt til på en jobbfest, så egentlig bare måtte komme meg hjem, fordi at mine mannlige kollegaer kanskje hadde tatt seg et glass vin for mye. Men altså, jeg fikk sånne reaksjoner der jeg ble redd, der det ikke var noen grunn for å være redd. Og det var da jeg på en måte skjønte at her er det noe som ikke stemmer. Så det var da jeg på en måte ba om hjelp, da jeg gikk til psykolog og begynte å grave i disse tingene. Sant? Da du plutselig skjønner at du bruker mye av ditt voksne liv på, altså du har mye triggere, du søker på en måte trygghet i andre. Jeg fant ut masse sånne ting, rare ting som jeg gjorde som voksen, som egentlig stammer fra overlevelsesmekanismer når jeg var liten. Sånn at i dag så klarer jeg jo i mye større grad også på en måte gjenkjenne disse triggerne. Altså jeg kan kjenne at når den angsten kommer, eller den redsel kommer, så kan jeg stoppe opp og så kan jeg si, hva er det som skjer rundt meg nå på en måte? Og så kan jeg håndtere det. Men altså, det forsvinner jo ikke helt. Men hvis du jobber med det sånn som jeg har gjort, og vært heldig og hatt muligheten til å gjøre det da, for det er jo ikke bare å få den hjelpen heller. Så kan du på en måte, ja, at det preger deg mindre som voksen da.
Volden kan sette dype spor i familier, og den kan strekke seg over generasjoner. I neste episode skal jeg treffe Ronja Katrin Larsen, som forteller om hvordan det var å vokse opp med ei voldstraumatisert mor. Og jeg skal også snakke med dem som arbeider tett med utøverne av volden. Stemmer det at vold avler vold? Er du utsatt for, eller kjenner du noen som er utsatt for vold i nære relasjoner? Sjekk ut dinutvei.no, ring ditt kommunale krisesenter eller VO-linjen på 116 006. Denne podcasten er produsert eksklusivt av FILT for Psykologisk Institutt ved Universitetet i Oslo og Norske Kvinners Sanitetsforening. Research, manus og klipp ved meg, Madeleine Schultz. Produsent er Anne-Gerd Grimsby Haarr, og koprodusent er Ida Palin Bostadløkken. Prosjektledere hos UiO er Joyce Antonia Oyokoyo og Beate Seibt, som også er ansvarlig utgiver. Takk til alle kilder som har delt sine historier og fagpersoner for å bidra med sin kunnskap. Podcasten er støttet av Stiftelsen Dam.